Tom Kristensen. Du er SV sin første kandidat til Larvik. Ja. Brunnanesing og Henne for Oslo. Ja, I hvert fall til Bærum, men Esten Oslo. Ja. Hvorfor skal folk stemme SV I Larvik? Jeg synes vi både et rødt og et grønt parti, det det vi sier. Så det for rettferdighet, det å ta vare på svake grupper. På mange slag, og der skal SV være en stemme. Og så det også være Miljøparti, og det noe vi særlig savner I Larvik. At vi får et sterkt SV, og vi skal passe på det I neste fire år, skal vi stå på for miljøet også. Ja. Hvem kan dere samarbeide med? Det opplagt at det Arbeiderpartiet, men kan dere samarbeide med andre? Ja, det vi har hatt I Larvik, det et rødgrønt samarbeid med, I valgkamp og videre. Så det Arbeiderpartiet og Senterpartiet. Det grunnen til at det da for å stå på stand sammen med LO og de rødgrønne partiene. Så det det primære. Hva hovedsak for Larvik SV? Neste fireårsperiode. Hvis jeg skal velge én sak neste fire år, så det skole. Det å satse på skole, for det trenger en opprustning både med antall lærernes kompetanse, og det å få pysset opp skolebygget. Det sliter vi fælt. Hva hovedsak på Brunnanes neste periode? Her ute, da vil jeg trekke fram, I tillegg til det som gjelder hele kommunen, så vil jeg trekke fram én ting, det å sikre allmennhetens interesser her ute, og det gjelder tilgang til strandzonen, tilgang til sjøfronten. Så det som Per Nyhus har gjort I Østlandbossen, I hvert fall som du kan også følge opp, alle de her veiene som blir strengt, alle gjærer og stengsler som blir satt opp, sånne skikanøse stengsler, det må det bli slutt på, sånn at folk kan komme ned og få tilgang. Det ikke alle som kan gå flere hundre meter og møte en bom og parkere et annet sted. Så når rullestolkrukerne kommer med å møte bommene, så det bare ringe Tom, så kommer du med tang og dynamitt og blåser vekk? Ja, I hvert fall vi skal I hvert fall sette advokat der. Kommunen burde være aktiv I å følge opp planer og strandsoner, tilgangen, de planene og de bestemmelsene de har. Så I hvert fall sette advokat der på de og få det vekk. Ja. Når det gjelder næring og sånn, så har vi et turistområde, og det masse folk som kommer og besøker oss. Hva har du tenkt å gjøre for de stakkerne som driver og tar imot alle de gjestene? Ja, da tenker du på campingplasser særlig, ikke sant? Ja. Ja. Nei, da må man passe på, det jo et produkt som skal selges, ikke sant? Det et turistprodukt. Da må man passe på at vi bevarer Brunnlandet som det Og det jo å få også tilgang, vi har kysti, og vi har tilgang til både fiskeplasser og badeplasser. Og da blir det at campingplassene kan leve side om side med alle andre turister, da. Og da blir det å passe på at de ikke på en måte okkuperer hele, alle, liksom, mot alle friområder og ned mot strender. Det må vi passe på, sånn at ikke de på en måte ødelegger for seg selv. Det kan jo være, hvis de får frie tøyler, så kan de ødelegge for seg selv og alle andre etter hvert. En annen ting jo å bevare, det jo noen deler av Brunnlandet som sånne, vi skal bevare kulturlandskapet for å ha liksom, det som Brunnlandet. Det gjelder både hytteutbygging og annen utbygging, at det visse områder som ikke skal bygges I. Det jo en ting. Ja. Ønsker jeg et godt valg, Tom. Mange takk.